Det finnes legender. For lenge siden fanns det i Rettlin konkurranse som er så legendariske med la slire og flåklippa at du aldri har hørt om dem. Osteløpe! Osteløpe? Tenk at noe jeg aldri har hørt om kan være så skummelt. Flåklippa! Nå sliter vi. Flåklippa er en gjeng med sveklinger. Slire er best. Nei, flåklypa! Gi ut for deg til et nytt osteløp. Etter 68 år skal det avgjøres hvem som er best. Slidre setter inn Emanuel Desperados. Ofte. Den eneste personen i verden som noensinne har slått ut på riktig skala. Hvis du vinner, får du meieri mitt i slire. Klar. Hvis jeg vinner, får jeg felgen i industriet, så det er så fint kaller det. Ferdig. Du kan ikke skrive ned på dette der, Solon. Tenk om vi mister huset. Gå! Solan! Uff da! Det var en lei start. Hva i all verden skal du med huset, Reodor? Vi skal jamne både hus og verstand med jorden. For ut av oppfinnelsen, altså, Reodor. Hjelp! Har ikke flåklippet noe å stille opp med. Da blir jeg slidig best. Dette kan ikke gå gærlig! For en dramatikk! Da må vi finne flåklippet og legge sitt svakeste punkt. Vi kan gå baklengs. Vi er likevel vinner dette her. Au! Hjelp! Fort i Ludvig! Hvor gjelder både hus og hem? Begge deler. Klare? Jeg er så klar som jeg aldri har vært. Jeg har aldri vært så lite klar. Vi skal øvst på seierspallen. Øvst? Håper en seierspall litt er veldig høy. Solan og Ludvig, herfra til Flåklypa, på kino fra 25. desember. Og i mellomtiden, en gammel klassiker. Pausefiskene.